ferdig? Start. Fire away! Du starter. Klar! For! How is that? You're filming. Er det bra? Ja. Ja. Oh, fail! Failure. Tunnelbrann! Double fire. Ryker da. Oh, we gotta clear the hole again. Look at the smoke. Gotta clear the hole again. Nei, men det er ikke noe vits i, for du må lage et nytt. You have to make a new hole if you want to, because it's cleared all the snow inside it. Jeg har jo masse snø. Nei, det er for smalt potet, du må ha brattere. Dette gikk det da. Ja da. Jeg har tatt et. Adrian, kom her. Jeg så på. Shoot! Ja. What are you doing? I'm trying to get up. You're like Bambi on the ice. Just wait until I go ice skating. I'll probably be even worse. Yeah, and Catherine's planning to videotape me for that too. Nei, jeg visste ikke. There you go. Oi. Okay, help me up. Shake røyken da. Er det snart siste nå? Jeg har 4 igjen. Hei! Ja, for det nå. Snøen er så løs, så den bare blåser sånn svært krater etter hvert. Ja, men den her gikk akkurat samme som den før. så det- Prøv å ta den i det andre høret. Ja, se hvordan den går. Ja. Ja, den du kjørte rett inn i snøen. Ja. Morsomt. Ok, etter. Se, det ryker litt, herregud. Se her, Adrian. Se, det ryker da. Adrian, se her. Se, det ryker da. Jeg finner ikke lunta. Nå må jeg se at det lyser. Nå skal det bli råkult, vet du. For at når den kommer, så skal jeg kaste There they are. Found them. Jeg skal kaste denne snøballen mot den. Ja. Nå er det ferdig, Adrian. Det var alt vi hadde. Kom her. Oh, I just puffed more smoke out. How about this one? Bare på den. Jeg kan få brennetiden er ferdig da. Neste år skal vi kjøpe en stor en, vet du. Fakkeren. Whoa. Fakkeren. Hei, sjekk da. The heck? Jeg så at det lyste, så jeg bare, ok, den, Det var egentlig ganske genialt på pris, men det var ikke veldig bra legg. Stikker den der. Det er jo bare PR i